Sniper i loven. De har nesten to. Han er en av teammaten vår har skåret bra, så du ser. Jeg skjønner ikke hvorfor de skal spille hardcore og bruke M1903-sniperen. Det er godt å se, ass. Så den sniperen som skyter tregast. Som mest power. Nei, faen altså. Hadde jeg kan gå mot A siden jeg dør. Det var en ikke inne i huset, man. Stoppa henne. Bak på B. Det var A tilbake. Nei, jeg var trekken. Payback, ja. Ja. Jeg tar det. Jeg har betalt fra venstre siden der nede. Rett til venstre, liksom. Nei, jeg holder på å ta. Faen, hvordan bommer jeg på han? Tror ikke han så på venstre siden. Tror ikke han så på i loven. Oi, tom for ammo, satan. Jeg er på denne siden nå av Gustav, så... Oppstår på den. Det er masse folk som kommer nå. Hvordan i helvete jeg ikke tom for ammo? Demme siden, fra demme spawn. Om den kommer på venstre eller høyre siden, det vet jeg ikke, men... Granat! Ah! Hvorfor der var ikke du der, Kim? Bonka? Ja, jeg skal akkurat si det, ja. Willy, bonka. Det kommer noen opp. Jeg ble det bak, Kim. Tok to stykker som var på vei opp på Gustav. Nei, så traff vi bare han inn. Helvete, så vi dreper nå, så jeg får logge inn meg. Jeg er med loven. Det er inne i huset der med A. Tok han. Hvor? På hvilken side? Ja, jeg sier fra andre. Skal vi ikke ta A tilbake? Jeg går ned, jeg. Det er en til hvem. Jeg ikke står med C her, så. Knutte kommer opp, loven. Jeg tok det. Jeg tok det. Å, faen. Prøv med det med. Nei, prøv meg på A igjen. Kan gå for C-me da. Han der. Jeg holder bena. Så lenge vi får en av de, så er det bra. Å faen, da, helvete. Jeg der var oppe på B. Hva faen stemmer? Jeg har jo satan så mange våpen. Satan, så mange de kom fra hver side. Jeg får tak i A nå. Faen. Ja, ok. Nei! Satan! Helvete, satan! Jeg fikk en V2-rocket. 21, ja, du var... Å, såpass, ja. Nei, så tok jeg jo selvfølgelig og aktiverte den, vet du. Og så ble det halftime. Ja. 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 Helvete. Såpass. Jeg aktiverte den. Faen. Ble det halftime. Hva aktiverte du? V2 Rocket, nuke.